Hallo, hallo alle sammen, Captain Meat her nå, og velkommen til en liten infovideo til dere. Jeg ville bare informere dere om at jeg la ut en video i går, altså på tirsdag, denne uka her nå, der jeg la ut Hobbiten. Men det skjedde noe kjipt greier nok, det var at videoen ble markert, sånn typisk av YouTube, på grunn av at jeg mener på at jeg brukte sanger som var fra filmen, og det var jo det selvfølgelig, men ja, det ble litt sånn mye tull, så når jeg prøvde å fjerne disse sangene, så funket ikke helt sånn som jeg skulle dessverre, så jeg måtte nødt til å gjøre videoen privat i mellomtiden til jeg får til at jeg kan legge ut videoen igjen, fordi jeg vil ikke at kanalen skal ha sånn merknader da, for dere som er kjent med det. Det er egentlig bare det jeg hadde lyst frem til å si i denne videoen, og det vil komme ut en ekstra video, enten fra meg eller an Evan. Så ja, jeg håper dere har en fin dag videre, så snakkes vi. Ha det bra!